God kveld. Ja, evnen i kveld til frelsan. Etter at jeg ble frelstor, og hva frelsan for nægam. Og jeg husker at ikke synder at evangelien om først, og så at synder til sørst om lærerne, om evangeliet. Men også til at Paulus, han skriver i Rombraunen, kapittel 12, han sier her at hjertans innskje og bønmån for landsmånmånen at her skulle være frelst. Han har en juba kvøl i hjertasøn etter at mennesker skulle være frelst. Og jeg husker meg, hva det som Paulus veldig innskje? Innskje han til at vi skulle bli mer religiøs, at vi skulle fære genga mer møte, og det var mer regler om hva vi skulle og hva vi ikke skulle. Nei, det det ikke. Det handler ikke om religion og regler, men ta Paulus taler om at mennesker blir frelst, så husker han om dette at vi skulle komme at møte en person, at møte gode, og dette at vi skulle få fri ved god, og få et samfunn ved sånn hans Jesus Kristus. Og hvis vi tok om det samfunnet som Jesus kom inn i, da han ferdig seg nere, så var jødene ekkelig religiøse. Her var lover og regler for nær om alt. Det var ekkelig fordømende, og selvrettviser, og helt en ekk om seg selv, og så videre. Og vi tar at fordøme derfor ta maten til livet på. Men også så har jeg hukset, men var det ikke det som Gud ber? Var det ikke det som Gud har givet gjødt noen på om at han skulle fylle hessen loven og livet så og så? Og det har fyllt det. Men trobladjen var at her var farner alai. Og Jesus, han kallet det for hyklare. Og en hyklare til en som hever man kan si, en jekka skorst opp, ja. Han nægget utvendet, men nægget helt annet innvendet. Og Jesus bruker flere luktelser om her han provokerer jødene, Han forteller til dem til luktelse om ta vi minnes til mævren som får av om han til Jericho, som fattelig ransmann henter, og han ble slien og la holdt deier og holdt nætjen her av vennen. Og så hører vi om at først en prester, og så en levitter kommer forbi. Dette var det her som var utnast for god, ja, og at var religiøse og kom i tempelet og så videre. Men ta det nå veldig galt det veldig, så synes jeg at det kommer utlendende personen, og det hittar best etter noen, og så fæder vi her. Og det er også ganske, ja, hvis jeg nevner vi han, så blir vi avregner, og jeg har skund, jeg har så sånn jeg avbørd i tempelen, og jeg skal fylle hessen reglene, ikke genga meg så lengt, og så alt det her for vi her, og så foretar vi her. Og Jesus viser av i hessen lukkelsen og i nekven øren at det er Guds trygg til religion, det er ikke ekte. Her var ikke hjerte attenfor, det var ikke noe verligt. Og det var det som Herren Jesus langtes etter, og han sier ved jødene til at det som tar som ledger tungar byrar av falske, og tid ber det ikke sjølver, og han omtaler det som kvittvaskar grøver, at grøvene som var ta dønt av folk ble begriven, at det ble ganske lagt i flotta kister, ganske av marmor, og hva det kan være, og dekorerer og så videre. Men innanfor her var et råte lika. Og så les mynda Jesus der. Det flotter åttan, men det råtner innan. Det ikke verligt uttykkere godstyrska.
Og har vi tog om gamla testamentet, om alle disse lovene, reglene, religionen, alt det som her, så man kan også om at jeg er god til å be om det. Så sier han allikevel midt i ødelens ned, og i Mika kapittel 6, vers 8, han sier, hva anna krever Herren av her, enn at du skal gjøre rett, feimvisa kærleika, og liva eimjukt vi gode tøynen. Så ut i ødelen til religiøse, ødelen sted som gode, så legger gode enda at, vet du hva, dette må være nega verdt. Det må være fra hjertan og ikke nega konstigt. Da. Du skal gjøre rett. Du skal vise kærleika og liva eimjukt vi gode tøynen. Eia det innelige samfunnet eimjukt i fjånen. Og hvis du ikke hever det her, så kan alt hit, alle regler og alt annet, så alt hit lykka mye. Vi leser en her om i Lukas. Leser imensvers ur Lukas evangeliet, fokuserer på det her i kveld. At i Lukas 14, jeg leser om at Jesus vil bjøre inn til en varsle, til en farserer. I Lukas 14. Og under disse varslene, så gjør Jesus ganske for å provokere. Han ser her en sjukemøver, og han får iver, og han grøyer. Og det blir en gruelig omstyrelse. Man skal tro at hvis jødene høtte etter hjerteleie som Mika taler om, gjør rett, feimvisa kærleika, og livet eimjukt, vi god til. Så det er glede at en maver ble grøtt, altså liv ble ombrøtt, en maver som er strust, en veldig menneske. Kanskje en pape, eller hva det er, en veldig menneske. Han ble frisk. Men hva her ble vi øyne? Hvor til torspunktet er skarpt, at Jesus grøyer en sabbat. Og vi sier i kapittel 14 at Jesus lykkes som om han ble trøttere, han orker ikke fire i fariseren, hesten hyggla røynen, hesten falska, som ikke er velt. Og han røymer fra fariseren, hesten religiøse, gode, fantastiske folkene. Og han fer i hin endan av bøyen. Og hver er Jesus, tar han fer i neste kapittel, ta han fer i hin endan av bøyen, og her leser vi i Lukas 15, 1-2, at nu kan det nu alle tottlare og syndar hilde seg nær til honom at høyre han. Men bei farseerne og inne skriftlare og knarra og søtte, hesen teker mot syndaren og eter sammen ut dem. Så akkurat farseerne, der kommer snudjant i alle nåen i hin endan av bøynen. Hekk hver han fer, iver til syndarene, til tottlarene, skøtsene, alt det. Her iver fer han. Og tar fordømer han for det. Ja? Men så ikke at syndere og tottler tar føler seg vel til Jesus, føler seg velkomne. Og så er han for han videre i kapittel 15, og han forteller altså tro i luktelsen som vi kjenner så vel, om at Herren har misnægget vekk. Her luktelse om seia hiran, som fer fra en 95 ut av fjøtlene, at leite etter henne ensamme, en borst vil seg si. Man kan huske, ja, han er 95 sier, var det ikke nok? Nei, han får leite etter henne borstvilste. Og så leser vi om kvinnerne som har 8 drakmer, og en var blitt borst. Man husker at, kunne du ikke bare glede seg om henne nødje, og så sier jeg, vet du hva, jeg har nødje til nok, vi er glede. Men så sier Herren ikke, vi leser om hun tendrer ljøs, og hun sopar, hun gjør alt for å finne dette som er blitt bort. Og så er han jo papan som opplever at sonen vräker han og vanner vir papan av en ekvislig hatt og rymer og spittler alle åkene seg vekk. Men alle tøyene så langes papan etter at finne hendan sonen og sonen kom att. Hvor tøy det er soner hans. Og til lys for dere heter hvordan Jesus er,
at Jesus fyr fra, man kan säga, til flertalen til gå, han fyr bort, han kommet for å leite etter tog som bortsvilst. Han sier her i Lukas 9:12 at tog menneskesåndren kommet at leite etter tog som fortapt og at frelsa til. Og ta vi farserende som spyrja, hvor kommer han sammen vi har som vanlige folkene? Så det svær. Og Jesus sier i Lukas 5:31 at Jesus svarer til ham, fruskon tar var ikke lakna, men sjukon. Ikke kommet at kalla rattvis, men syndarar til omvending. Så Jesus kommet å leite etter syndaren, og verleisen i sjåan til at vi i øll syndare. Og tar vi ikke at løvnen til Jesus, så synes jeg til at Jesus han drien ikke at man kan säga gåen mennesken i parentes. Det ikke de følelsene som han drien til, men han drien til de menneskene som ber om hjelp. Etter mennesken som i nei. Til det som rører hans hjerte, og til det som han kommet at leide etter. Og jeg husker om de søvnene som vi kjenner vel fra søndagsskolen om Nicodemus. Nicodemus kommer til Jesus av natt, og han en, man kan si, en god farseare, og han börjar fra man kan si, sin bakgrund, og börjar ta seg ut fra sin visdomme, og sier vi Jesus etter at Jesus vid vita at du kommet fra gode, du ta, og så videre. Men Jesus, han teker akkurat som og ruttar alt det her av en. Vi som sagt, all that crap, eller så, vekk. Og han får direkte til seg til hjert. Han sier, Nicodemus, at om du ikke vil fatte av nødjon, så kan du ikke suttje rydde gods. Og til det som vi opplever i livet til Jesus, han vil ikke ha alt det religiøse tvattle til jødene. Han ruttar til av en og sier, hva skvært? Nicodemus, du har bruk for å bli føtter av nødjon. Du har bruk for å møte god. Han blir verlig for det, at du har bruk for å bli frelster, og komme inn i et forhold der. Og det det som Orgods edger å komme til mennesken, Orgods taler med det i Øren Korintbrev 6:2, at ja, nå hin lelige tøy, nå frels og dæver. Og Bergensen 3:20, vi kjenner versen, at hikk stande for doren og bensje, og om onker lett horn opp så for han inn og heldig kveldmålte ved jokkene, at god han stender her, og han langes etter at släppa inn i okra hjärsta og ha et verligt forhold. Og spurningen heter om vi vil lova god inn. Vi sier i årgods at det mange som høyrer enn Guds år, kanskje oppvoksen med Guds år, livet i en miljø her som årgods for prædika, en så jødene gjør det. Men også til noen alvorlige vers i Bibelen. For en løms Hebreabrev 4:2 sier at det året og det hørte hjelpte dem ikke. De som hørte det, tok det ikke tilsyn og trygg. At vi tar mulighet for livet i en omkvar her, det fullt av året rundt om åkken, men det hjelper åkken ikke. Hvor? Du vil takke det ikke til åkken og trygg. I Apostlasøene, jeg leser om det i Paulus foran til Efesos, jeg leser om at det var noen som hørte seg, at de ville ikke trygge. Og så leser vi om Felix landshøvdinga i kapitel 24, som visste vel om veien, men han sier, boja, ta i ena for å ha gode stunder, så skal jeg kalla det atter til meg inn, så skal jeg forhåkse meg til. Men han bojar. Og så igjen har vi om Agrippa, som sier, et par kapitler langt fremme, at han sier, lyte vantar av at du ivet hela meg over kristna,
men så hender det ikke mer. Mindre av at hvordan nær vi kunne være, men jeg vil allikevel breka Herren. Og til det som Årgods viser nå, er at evangeliet, frelsen, til noe som vi velger eller vi breka. Vi kunne velge at det var en stutta njøting av synd, og at engra det i avleggene, eller vi kunne velge å vende oss til Herren. Også om den røyga mannen, Lukas kapittel 12, vi leser om den røyga mannen som samlar inn i løverskynar, og som sier så vi salsynna til sust, at du har nekk godt lidjant ned fire, ondtern og fri og drekk og er glad. Men så sier Herren, men der er tøyen, hesa nått vil du krauter etter saltøyen. Og i Rombraun kapittel 1, her leser vi luknande om at mennesker til velger noe annet enn Herren, og vi leser om hvordan Herren han gjør det opp til det som de velger. Så evangeliet til er vel, hva vi velger, og vi ikke tar imot det eller ikke, og vi gjør noen ikke Josva bok nå, når det er sånn, og vi minnes hvordan Josva han enda i skajitja seg ved å si at velge i det hver de vilja fylke. Ikke jeg fylke til å tenke vel, stått Arne han døy. Og det er det som vi estimert gjør. Men så er det mennesker som ikke at velge Jesus. Om fengavakteren Filippi, han sier, jeg vil. Han sier, hva skal jeg gjøre for at jeg kan være frelst? Tar visen at trykva Herren Jesus, så skal du være frelst. Og hva er det som vi, hva er det at vi skulle hjelpe en øren person som ikke er bra frelst? Hva sier det vi en person? Han sier, hva skal jeg gjøre? Da spurte det i Apostelsund 2:23 av Kvidesonne, at menneskene er kommet salar nei, og de råper at hva skulle vi gjøre? Og et vers som da vel eisen her i Apostelsund 3, han sier at han sier fai to i anna sinne og vende vi så synder tykker kunne være til fyrtjøvner, og så er. Og til det som det dreier seg om i evangeliet, dette er å få et annet sinne. Orkos taler om at vi i akkurat naturlige tilstander, at vi har fingrene i ørene, egen i atter, og vi har bedre vent med det gode. Ja. Men han taler om hva det er, at få et annet sinn til at vi tar fingrene ur ørene, åpne egen, og vi venter oss til god, og sier, ja, god, jeg ikke møter det her, jeg ikke kjenner det, ikke kommer i forhold til og eier til. Og en søva som da så vel som det har brukt det, det har hatt utemøte, så at som Pott Paulsen fortalte om et møte som var helt i ombord av Slopp, og skiperne har hatt det i tale, og en person var kommet i salen her. Og han sier ved skiperen, jeg er ikke så gjerne å være frelster, men jeg skiljer ikke frelsene. Og skiperen, han forklarer, hentet han, og han ble ved å si, jeg skiljer det ikke. Der får ned i kuttene, der så til her og pratet. Og skiperen sier til søst at, ja, nå do vi altså ikke forklare der mer. Og så reiser skiperen seg opp og gjør seg akkurat som om til reier for sted. Og hesten blir rettelig av bensjen, akkurat han kommer ordentlig, sa han. Og han slipper høtten og ned og båret, bom. Og råper, å Jesus, kan du ikke bare frelse meg? Råper han. Og ta venn til skiperen og sier, jeg har hatt det her som skal til. Og så leser han disse versene og sier at hvert han kattler av Herren Jesus, han skal være frelster. Og at det er lyftene som Jesus sier, at da vi kommer til han, så skal han altså ikke køre oss bort. Og til det som det er overleggen dreier seg om, det har vi også om frelsene.
til vi pjøs ikke alltid skilje alt. Jeg tykker ikke det er følgende pengavokterne Filippi skilte alt. Men det dreier seg om til at vi sier ja. Jeg vil komme til Jesus. Jeg vil åpne noen for honom. Og til noe verligt. Jeg vil virkelig mene at vi ikke er kommet å kjenne han. Og til sørst, og som heter at jeg synes om lærerne, det ble lyst som en bibeltøyme. Og det vet også om hvert frelseren for nek. At vi kunne deile til hendelsene, eller frelsene opp i 6 imiske lærere, hvis vi bare jøkkengenga Bibelene, og det finnes fin teologisk år for hvert av oss her 6 punktene. Vi skal ikke bruke til heitene. Men også hvis vi kunne legge hitje av dem. Det første, da vi tok som frelsene, jeg vil lære noe om at det er en som teker plass okkara i domen. Anna Korint 5:1 sier at han som ikke kjente synd var gjørt til synd for oss. Jesus han er okkara steggang med og det er nek vers i Bibelen som lyser det samme for oss. At her er en ombøyding som får fram. Jesus han teker plass okkara i domen. Det er det første punkt. Og det neste punktet til dette er at han har kjøpt okkon fri. 4 Korint 6:20 sier tid er dors kjøpt og ta mindre for okkon det som får fram til dem en slavmarsnare. At vi er lukket som vi er selt, vi er som selt til syndene, til deian, til satan, men Jesus kommer her, og han kjøper okkon fri. Og han nevner det, tid er dors kjøpt. Han har ikke kjøpt okkon fri bare til, at så kunne vi fære rennende hva vi vilja, men han har kjøpt okkon. Vi hans er dyra blå, at høyre honom til. Nå er vi hans er okkon, og vi kunne ikke bare leve akkurat som vi vilja. Han har kjøpt okkon. Så det er det neste punkt. Og det tredje, det er at den læreren som hører vi, som legger den da, at vi er gjort sått vi god. Det er at frelst har vi det frelst, så har vi finnet fri vi god. Vi kjenner Rombrev 5:1, som sier at rettforstgjørt av trygg har vi nå fri vi god. Og han taler mest tutsi om at vi er blitt sått vi god, vi deia sånner hans her. Så vi er kommet inn i et forhold, her vi ikke prøver å øttes mer, vi er trygg i god, ja. Og det fjorda, det har vi til å gjøre at Herren Jesus, da han har frelst oss, han har gjort båt for synder okkara. Han har gjort så at god er nøgt. God var vreier om syndene, og han kravde en dom, han kravde noe av oss. Han krever at Jesus som har gjort dette,
de skulle dodja, de skulle straffast, de skulle sendas til helvetes, og så er det. Men Herren Jesus, han har av Golgata betalt syndeierne, og han er gjørst til at Gud er nøgter. Han sier heilalega er nøgter, sier ok, jeg har finnet til betalt som krevst, altså den domen som eier å være kom i en person, det er gjørst. Vi leser i Hebreerbrevet 2:16 at han har gjort båt for synder okkara. Det er snakk som tar vi bøta et ting. Nå er det ordan til bøtt for. Og så er det den femte øtje. Det er det som hever vi fyrirgjøring å gjøre. At Herren Jesus, han hever fyrirgjøring okkon synder okkara. Og det er av nai og oppe bor. Kolosserbrev 2:13 sier at han fyrirgjøring okkon öll misbrød okkara. Og så nekker andre vers som ber av samme måte. At Gud hever fyrirgjøring okkon. På grunn av Herren Jesus og oppe bor en gav fyrirgjøring. Og det sørste til er rattvurskjøringen som er grunnet av blå Jesus her. Vi leser flere steder at rattvurskjørt av trygg har vi nå fri ved god og til av nøy hans her. Og gjør dere mynden av at om vi er inne i en rattarhøle, så hever at man vil være i jøkken ratten, og alt det som vi er anklede i fire, at ta alt i livet, så kommer domaren opp, og han sier hva skal jeg? Du erst rattvis, eller rattviser. Deklarere. God ser okken rattvis, og i Herren Jesus. Så jeg har 6 punkter her, og det er nekv vers knytt at kvarjen av oss nær 6 punkter, men det er løysøken, det er imso syner av frelsen. Så hvis vi lukker at levne det etter, det første at han har tidset plass akkurat domen, tidset akkurat plass. Det neste, han har kjøpt okken fri. Han har givet okken fri ved god. Og han har gjort båt for synder okkara. Han har gjort seg god og nøgt. Og han har fyrtjørt okken synder okkara. Og han har gjort okken rattvis og i egen gods. Så men jeg vågner at det er så størst og jeg er så hvor stor frelsene og at det er ting som tid har hodlet å fordype og ting og jeg sier jeg kan tenke meg at frelsene er så djup og det er virkelig rukt å lese i Årgås her nekve at så er som vi skiljer sier tingene bedre gjør oss vi gleder og mer takksom for hva vi eier i hånden. Og så er det andre store evner som har frelsen å gjøre, som det ikke skulle for å ta oss om, men også alt det som har vi akkurat er vi at tryggleik, frelse og vissene, og er vi at frelse, hvordan trygg er vi i hånden, og i alle rævere, og om at vi ikke kunne missa frelsene. Og så igjen, hva er det som vi er frelst til? At vi ikke bare akkurat ratten og sagt, ok, han er rattviser, han er fruer, og så fører vi ut av ratten og så, ok, jeg er frelst til, jeg er fruer, nå er jeg, hva så? Men frelsen er nekk mer enn det. Vi er, da vi er frelst, så er vi er blevet bøtt hans herre. Og Herren Jesus, han er blevet færre okkara,
Och som man säger i Nicodemus, du är blivit fötter av nudgen, du blir fötter in i en familj. Du är bara blivit sagt att du är rättvis, till att du är frälst. Nej, du kom in i ett förhåll. Och det är det som Jesus långtes efter en bild farserna, det är att det skulle vara väldigt äkta, när från hjärtan. Gör det som är rätt, vis kärleka och liv är mycket vid god tøynen. Du kom in i ett förhåll vid god, min familj vid han. Och så är det här vidare blev en tempel här i andans. Här i anden tid, bostad och görs några. Det blir en part av lika med Jesus är part av samkommande. Så evangeliet är omedelig rukt. Så det är störst att eie Jesus och välja han. Och det här vanliga är att vi öll för att göra. Jag vet inte om vi skulle titta bara en halv minutt här vi kanske kunde vara still och kanske bara be kvar för sig och tacka Gud och för kvart han gjort för oss och för hur så stor frälsan är. Så kommer det omkring att natt.